Säger du? Bra, har du så här stå som kameran ändå eller? Ja, det är på Boga. Boga, ja. Ja, vad är det? Det är Boga. Jag kan se om Jansen då och så. Ja, Jansen, ja. Det är bryst. Han är roligt. Ja, du ställer upp det möte med några hans igen. Det är politiskt möte om kontakter. Punkterna på in. Ja, om man kan hjälpa. Ja, vi måste ställa upp det. Komma hela gängen och så tar man ju 700 pass i medlemmen alltså. Så kommer man. 700 pass i. Jag kan lärta mig att gå igång så eller? Ja. Så kartoteket. Ja, passivt. Ja, passivt. Ja, det är det. Du har kört 50 i medlemmen så är det aktivt. Ja, ja. Har vi den? 1000 medlemmen är massivt. Hur många pass i det då? Jag vill inte vilja gratis i dag, Slö. Det är så en som är i Nötsnäralföreningen tillsammans med Rolf Pedersen och Respedalsgaven. Det är det alltså han som är i huvudtaget. Det är det här är Harald Helgeland. Bobin Kyrkhus. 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 NRK 3. Det är ettan upp du. Ja. Och vad syns ni om FSV på? Man är främstens parti, Jan Simonsen. Ja. Det är ingen kommentar. Vad syns du om Folkaktionen för fri radio? Väldigt positivt. På vilken måte? Som arbetar för demokrati och mänskrättigheter. Det var lika sällsagt av fri radio som var fri press i demokrati. Vad är det Fremskrittspartiet går in för? Det gäller att radio och kringkastning. Jag är med på kampen allerede inte. Jag syns inte på en form av uppevända kompon. Tillåt det fri radio. Det är andra ting du vill fremme, altså Fremskrittspartiet går ind for. Det ser jo for, at især skattemagten, så får man gå lidt igen til det arbejde. Ja, ja. Skattemagten er jo for at forbedre dette, og ikke tillade fri kringkastning er et ganske betydeligt at forbedre, hvis det er det fossile demokratiet. Hvad synes du, at det skal høre benzinprisene nu? Det er ikke lidt synd, at benzin skal være så dyr i Norge her, som har olie og sjøl. Det er et argument, som kan bruges for at få mere benzinavgift. Det er jo myndigheden, som presser benzinprisen gennem en høj afgift. Det er fortjent på vanlig prisstigning, for det er dog må betale mere i moms. Går ikke andet at subsidiere benzinprisen på en måde, så det kan blive billigere for folk? Kjøre bil for eksempel? Nei, jeg vil ikke godta. Det er snakk om subsidiering. Det er snakk om å redusere avgiftene. Subsidiering er jo hvis du har reelle priser også, og prøver å få disse enda lavere med offentlig å skyte opp i midler. Men dette er rett og slett snakk om at staten skal ta litt mindre fra oss og kjøre bil. Men, hvor skal de ta skatteinntektene? Hvor skal de betale inntekter fra hvis de skal ikke skal gjøre bensinprisen? Nå får staten faktisk 3 ganger så mye fra nordsjøoljen som hele inntektsskatten. Og da er det ganske utrolig at de ikke har klart å bruke noe av dette til å redusere skatter og avgifter. Med å redusere sine egne utgifter. Dere snakker så mye om byråkratiet som skal seres ned på. Hva dere tenker på da, når dere sier det? Du må forenkle lovverk og gjøre det enklere for folk å være menneske. Og hvis du kan forenkle lovverket, så vil det også være unødvendig å ha så mange offentlige ansatte for å passe på oss. Der kan det spares ganske betydelige beløp. Rett og slett må få folk over fra uproduktivt arbeid i det offentlige til produktivt arbeid i det frie næringslivet.
Her enda jeg kom inn igjen, da får du deg endelig verden mor inn. Denne her teipen her skal vises på vårt møte den 8. april. Har du noe å si til de som nå står og ser på denne teipen? Jeg antar at de kom for å være med I kampen mot NRK-monopolet, og dermed for å fremme demokratiet. Og vil anbefale de å delta aktivt og gjøre en innsats for å få et friere land, for å få en fri kringkast. Denne saken her burde jo I grunnen være en tverrpolitisk sak, men tror du det kan bli det noen gang, siden vi går imot staten sitt monopol? Det tror jeg ikke, for det alt for mange politikere som ønsker å dirigere og bestemme over oss, og som ønsker å bestemme hva som godt for oss å se og høre, og hva som ikke godt for oss å se og høre. Derfor jeg redd for at politikere vil holde på. Ja, altså nå... Det en del av de som akkurat. Altså, nå blir det jo stortingsvalg til høsten, og tror du at den sosialistiske leren får særlig mye støtte når de går mot den opphevingen av monopolet? Nei, jeg føler meg helt sikker på at det blir en borgerlig flertall, at vi får en borgerlig regjering, og at I alle fall det betyr en viss oppmykning av denne kongen. Men hvor langt de andre borgerlige partiene vil gå, det jo vanskelig å si. Kommer Fremskrittspartiet til sanke stemmer I valgkampen med å gå inn for en opphevelse av kongressmonopolet? Det godt mulig, men det jo ikke derfor vi går inn for å opphevelse. Ikke for å stemme, men for det vi mener at det en del av demokratiet, at staten ikke har behov på å tenke seg. Det skott der, folkens! Felge! Ja, men ikke han! Nei! Det ikke galt! En sånn I TV! Det ikke det? Trenger han stå! Det skott han stå på den ungdom! Nei! Nei! Vi har humor I Har vi filmet en Espen? Ja, det var kult.